Dyrene spiser jordbærene. Mannen liker kaffen. Dyrene leser ikke avisene. Ja, han har flere hunder. Hun sitter på en stol og drikker te. Hun sitter på en stol og drikker te. Kvinnen drikker ikke ølen. Fugler drikker ikke melk. Hundene spiser ikke fuglene. Vi er gutter og jenter.
Har de alle hundene? Når sover bjørnen? Når sover bjørnen? Hvordan er kaken? Når er han her? Mange hytter har mat. Barna velger en bok. Kvinnene drikker kaffe utenfor kaféen. Barn spiser kyllinger. Gutten liker kattene. Liker du eplene? Vi selger dyret. Vi selger dyret. De spiser utenfor kaféen.
Leker hun med barna? Hva gjør dyret? Hvem guttene? Det står I avisen. Det står I avisen. Mennene viser oss sykkelen. Kyllingene liker det. Når arbeider hun? Jeg leser bøkene. Hva heter det på engelsk?
Det står I avisen. Jeg spiser smørbrødene. Drikker du kaffen? Hun arbeider på en kafé. Syklene står utenfor kaféen. Syklene står utenfor kaféen. Nei. Takk. Jeg vil ha ikke suppe. De selger brus på kaféen. De selger brus på kaféen. De selger brus på kaféen. Syklene står utenfor kaféen. Nei, takk. Jeg vil ikke ha suppe. Syklene står utenfor kaféen.